Hei, og velkommen til Bertelåsen Sarpsborg. Jeg heter Ole Christian, og i dag skal vi presentere en nyere brukbil vi har fått inn. En Mercedes E220 CDI, 170 hester. Det en 2014-modell, som har gått kun 18 000 kilometer. Dette en AMG-utgave, så den har et utrolig pent eksteriør. Og det også AMG-interiør på den. Så litt andre seter og litt annen utformelse på ratt og sånn. Det skal vi se nærmere på. For å nevne litt om utstyret på bilen, så den utstyrt med Intelligent Light system. Du har parkeringssensorer foran og bak, med parkeringsassistent. Vi har et sortak. Du har den store navigasjon, command. Det jo cruisekontroll. Klimaanlegg, varme seter, elektriske seter, 18-toms sommerhjul. Vi har Bluetooth selvfølgelig til telefon, du kan streame musikk. Det delskinn. Vi har innfellbare speil. Isofix til barneseter. Det sort taktrekk som skaper et godt miljø innvendig i bilen. Bilen har en 170 hk motor. Den skal gå fra 0 til 100 på cirka 8 sekunder. Og reklamerer med et forbruk på 0,5 på blandet kjøring. Så det en, her får du en litt sportsbil, samtidig som en komfortbil. Og det bra bagasjonsplass med over 500 liter. Og bilen blir levert med to sett hjul, og stoffmatter og gummimatter. Denne bilen helt à jour med service. Det en ny bilgaranti frem til 2019. Så kom inn og Bertelåsen Sarpsborg. Vi tar bil i innbytte. Vi tilbyr finansiering, og vi har gode forsikringsavtaler. Så hvem vet, kanskje dette blir din nye bil.